Hei, jeg heter Elisabeth Helseth, og jeg jobber som klimakoordinator i Sogn og Fjordane fylkeskommune. Og jeg jobber med oppfølging av en fylkesdelplan for klima og miljø. Og den fylkesdelplanen ble vedtatt i fylkestinget i Sogn og Fjordane i 2009. Og det var etter en lang prosess som startet i 2007. Og klimaplanen har blitt utformet på en veldig helhetlig måte. Og det er mange aktører som har vært med å spille inn i prosessen om å lage den klimaplanen. Og klimaplanen den tar for seg både utslippsreduksjon, altså reduksjon for utslipp som kommer som følge av produksjon, og reduksjon av utslipp som kommer som følge av forbruk. Samtidig tar klimaplanen for seg klimatilpassing, altså tilpassing til de endringene som kommer i klimaet i fremtiden. Og du kan se det sånn at planen er på en måte fordelt 50-50% på utslippsreduksjon og klimatilpassing. Og det er ganske nytt i Norge i alle fall at den har en klimaplan som tar for seg så masse i forhold til klimatilpassing. For det har det ikke vært så vanlig å fokusere på tidligere. Og i klimaplanen så har vi mange forskjellige tiltak som går innenfor de ulike sektorene, altså tiltak innenfor industri og landbruk og transport, for eksempel. Og så står det en del om hvem som kan gjøre forskjellige ting, og hva de kan gjøre, og hvor tid det skal bli gjort. Som en del av klimasatsingen Sogn og Fjordane, så har det blitt satt i verk mange forskjellige tiltak. Og noen eksempler på ting som har satt i verk er et forsknings- og utviklingsprosjekt, som går på det at vi innser at det er veldig vanskelig å si kanskje noe konkret om at du har innenfor en sektor, og du vil gjerne redusere utslippene innenfor den sektoren. Men så er det vanskelig å finne gode indikatorer og tall som viser deg at du faktisk klarer å redusere utslippene. Så derfor jobber vi med å prøve å finne nye metoder for å finne ut hvordan faktisk kanskje resultatene av de tiltakene en gjennomfører det. Så man får en veldig mer målrettet oppfølging av klimatiltak som viser at du faktisk klarer å redusere utslipp. Så det er et veldig viktig poeng som vi jobber med i oppfølging av klimaplanen. En annen ting som vi jobber med er miljøsertifisering, miljøfyrtårnsertifisering. Og med miljøfyrtårnsertifisert fylkeshus og sentraladministrasjon, og jobber med å miljøfyrtårnsertifisere de videregående skolene nå. Og vi vil også opprette en tilskuddsordning for bedrifter og virksomheter, så de kan søke om tilskudd til miljøfyrtårnsertifisering. Ellers så har vi prosjekt innenfor klimatilpassing, som mest sannsynlig startet opp i 2011, som går på analyse av klimasårbarhet i kommunene, og hvordan kommunene kan arbeide for å bli mindre sårbare overfor klimaendringene som kommer. Og da gjelder det å på en måte både se på de faktisk fysiske endringene som kommer, men også hvordan kommunen som en organisasjon og som en virksomhet kan være mindre sårbare for de samfunnsmessige endringene som man kanskje må gå gjennom som følge av klimaendringer.